endelig så kunne vi gjøre noe sosialt sammen. Vi kommer til å huske om 20 år, 30 år og fortelle barna våre. Men å bare lage minner. Snike meg rundt hjørnet og si at alt var normalt. Ha det skikkelig gode fellesskapet som russen alltid har hatt. Hva kan man lante hos oss? Men det er blå! Dyreprint i blått er jo... Jeg tenker alt mulig av sikkerhet. Vann er liksom litt din ting, da. Svømming og dødsing er helt to forskjellige ting. Vi leker dere trene. Vi ser rødt seriøst. Skadelig, skadelig. I'll beat the thing up. Now stop and let your homeboy hit it. Er du klar for et faksom opp? Ja. Selvfølgelig er hun klar for det. Det klarer du. Du kommer ikke til å angre. Nei. Hallo? Halloen, Arne. Det er så gøy at hjertet mitt pumper her. Jeg er sykt nervøs. Jeg kan ikke gi meg noe presse høyt. Men det er jo gøy å være litt spent. Jeg har fått 106 meldinger på TikTok. Jeg har ikke ord. Åja, jeg hater når folk sender meg TikTok-er. Hæ? Du har sendt meg masse, har ikke det? Ja! Jo. Det der tok jeg på tape, så jeg bare... Du er en god venn. Ja, jeg vet. Jeg skal finne noen TikTok-dans. Du har ikke svart på noe. Og du har skrevet sånn paragraph der oppe. Skal vi ta en ny test, eller? Ja, vi må jo nesten det. Gøy? Ja, det er det viktigste. Det skal være gøy. Ja, kjempegøy. Jeg klarer ikke å vente nesten. Eller, jeg vet at jeg kommer til å nøte litt der oppe, men jeg klarer ikke å vente egentlig.